Annelise Woge. Kvaler. Arvesynd. Bind 12. Kapittel 1. Klokken var godt over midnatt da Mali kom tilbake til Stornes. Hun hadde spasert hjem fra Oppstad. Naturligvis var hun blitt tilbudt både skyss og penger for å ha vært der og tatt imot sønnen til Laura, horungen. Men hun hadde avslått begge deler. Penger for å ta imot Håvards lausunge med Laura. Det føltes omtrent som å bli tilbudt Judas penger, tenkte hun iltert, der hun gikk hjemover i den lyse sommernatten, mens tårene sved i øynene. Han hadde vært så vakker, den lille gutten. Egentlig hadde ikke Mali villet se på ham. Ville bare få vasket ham og lagt ham over i armene til Laura og komme seg unna så fort som råd var. Det hadde ikke vært hennes ønske å ta imot akkurat den ungen. Likevel hadde hun blitt stående der med ham på bordet. Tårene hennes hadde dryppet ned på den rødlilla nakne lille skrotten, og hun hadde ikke kunnet dy seg for å stryke over det dunbløte hodet, det rynkete ansiktet og den runde kroppen.